fantastisk å kjøre i området her, da. Alt av naturen, det en skikkelig verdig start på Finnmarksløpet. Det jo veldig variert, da, hvert som løpet går, ikke sant? Vi har jo alt fra ville høyfjell til dyp furuskog og havet. Så her får du alt, alle typer vær og slik kulde og vildvær og snøvann. Nå kjører vi på elva. Det elva. Det en av verdens beste lakseelver. Fint her ute. Ja, nå kjører han så bra, så nå tror jeg blir nødt til å hoppe her, så får du ta turen til Kirkenes og tilbake. Ja, bare ringe hjem og si fra at jeg blir borte 5-6 dager. Det var utrolig gøy å kjøre litt videre også. Jeg må vel hjem, tenker jeg. Jeg tror jeg stoppet den. Ja. Takk. Se om det merker ikke. Jeg filmer den ikke. Går den? Det blir ikke. Ok. Ja. Der går den. Perfekt. Ja. Ha en fin tur, da. Ja, ikke sant? Når vi kommer inn nå, vil du at jeg skal gjøre noe spesielt, eller? Ja, bare... Vi blir nok geleida, så bare brems ned og så fløtt fremover i det tempo som du vil at vi skal kjøre, som du løper foran. Nei, så flinke. Ja, flinke. Høyre, høyre. Dette er sorgsneva. Det var en fin tur. Ja, ikke sant? Og kjempeforhold, da. Bremse litt, eller? Ja, det kan du godt gjøre. Og så... Skal vi se... Så, høyre, høyre, ta brems litt fram. Høyre, høyre, ta brems ned. Brems. Få stopp helt. Det 105! 105! Da bare brems skikkelig, bare brems. Bare brems. Sånn, ja. Og så slipper du opp litt, bare slipp opp. Sånn, ja, takk. Og så kan du bremse sakte. Bare brems. Og stå, stå, stå!